Det kommer nok ut. Nei, bare blås inn. Trykk på den, trykk på den. Ja, men Nei, se, du er skikkelig av med. Ja. det var han alltid. Nei, ikke trykk på den. Jo, altså det er jo innholdet som vi vil ha ut. Satan. Se. Det er det der røret der vi vil knuse. Dra inn der da. Jeg prøver på det. Slutt i gang, det kommer på klær nå. Nei, seriøst. Jeg fikk det på skoen min! Jeg fikk det på skoen! Ok, men ta bildet med så snart. Jeg kan ta bilde mens jeg filmer. Det der var dritkult. Ok, kast den ut på plenen. Nei. Jeg må få bra bilde, det kan være frist. Ok, klar. Smil! Kast den. Fy søren, det var så fint da. Wow, den var litt kul. Ok, kast den ut på bakken. Smil. Det går på bakken. Jeg tar close-up-bilder. Kast den opp. Close-ups. Ok, er dere klare? Eller, ikke kast den, ikke kast den, ikke kast den. Ja, filler den ferdig. Nei. Det kommer på klærne, så ikke... Jeg fikk det på hele skoen min, er helt gul. Wow. Easy. Han var verden. Det er kult. Den smaker jo begynnelsen nå. Jeg likte den, den var kul.